Velkommen til Norsk Polarinstitutt og til Framsenteret, der Polarinstituttet har hovedkontoret. Vi har også avdelinger i Ny-Ålesund, i Longyearbyen, og vi driver trollstasjonen i Antarktis, samt forskningsskipet Kronprins Haakon. I Polarinstituttet så overvåker vi og forsker og følger miljøutviklingen i Arktis og Antarktis, og gir råd til norske myndigheter i polare spørsmål. Vi driver forskningsstasjoner, gjennomfører tokt og feltarbeid. Tror du rett og slett ikke? Vi går av og til i ørken, den såkalte arktiske ørkenen altså. Vi går, og vi går, og vi går. Squishy, squishy. Tørt og vått, tørt og vått. I dag så er vi på, eller jeg er på fjellrevkamera-innhenting. Og spiser lunsj, så kommer de herrekarene. Og av og til går vi i landskap som ser ut som månelandskap. Så får vi lov til å gå i drømmeterreng. Og selvfølgelig noen ganger så sitter vi bare og venter. Venter på at transporten skal komme. Polarinstituttet har nesten 180 ansatte med variert kompetanse. Og forskerne våre og rådgiverne våre, de har studert naturvitenskap og samfunnsfag. Og vi har topografer som lager kart over polområdene våre. Og på miljødata så er det folk med data- og IT-kompetanse, for de setter sammen forskningsresultatene våre i et system. Og for å få alt dette til å gå rundt, så trenger vi jo ansatte med kompetanse på økonomi, på kommunikasjon, juss og til og med om bibliotek. Kollegaene våre som jobber med logistikk og sikkerhet er jo veldig viktige når vi planlegger tokt og feltaktivitet. Og da trenger vi jo teknikere og ingeniører som da jobber med materiell og drift. Klokka er da snart 6 på morgenen, UTC. Og det betyr at vi skal melde vær her på Troll. Det gjør vi 3 ganger i døgnet, 7 dager. Og så vi først gjør nå er å gå bort og sjekke nedbørsmåleren. Vi er jo nå inn i vintersesongen her på Troll. Det er her vi får inn all dataen fra værstasjonene våre. Vi har skyhøydemåler, vi har vindretning og vindstyrke, temperatur, trykk, fuktighet. Under sommersesongen, da melder vi hver 30 time. Og i tillegg enda oftere hvis det er flyaktivitet. Og da har vi også litt mer informasjon som går ut direkte til flyene med horisont, kontrast og diverse ting som påvirker landingsforhold. Mens nå er det litt roligere, og vi sender meldinger til Meteorologisk institutt 3 ganger i døgnet, som de bruker til sine værmeldinger. For Norsk Polarinstitutt er det her å ha et godt arbeidsmiljø veldig viktig. Og vi er derfor veldig stolt og veldig glad over at vi i arbeidsmiljøundersøkelsen på slutten av 2020 skårte svært høyt på trivsel. Vi som jobber her på Polarinstituttet, vi kommer fra 21 ulike nasjoner. Vi er i forskjellig alder og i ulike stadier i livet. Kanskje er dette en spesielt spennende arbeidsplass, rett og slett for at vi har sånn forskjellig bakgrunn og erfaring. Vi mener at alle mennesker er en ressurs, bare de får sjansen til å bruke sitt potensiale. Norsk Polarinstitutt har mange viktige oppgaver, og for å få løst dem så trenger vi et mangfold av ansatte med forskjellige bakgrunn. Velkommen som søker på Norsk Polarinstitutt.